Velkommen til Høgskolen TV, Norges mest engasjerte ølshow. Mitt navn Jørn Idar, og i dag skal vi teste håndbryggeriets Pale Ale. Håndbryggeriet holder til i Drammen og var startet i 2005. De ligger ganske bokstavelig talt i skyggen av Ås, rett oppover dem nede ved Drammenselv, tror jeg det heter der. De begynte i 2005, og de kanskje det mest tradisjonsrike bryggeriet som i Norge. Men da mener jeg at de brygger veldig mange øl som historisk norske. Da. Gravøl, du har med einebær, du har litt surøl også, som de fantastisk flinke til, og som på en måte deres hjertebarn. Hvis du lurer mer om håndbryggeriet, så har jeg en video et par episoder siden. Sjekk litt ut hva de har å si. Det er et spennende bryggeri. Det vi skal teste i dag, da en pale ale. Og det er ikke spesielt norsk. Tvert imot, det er vel da man kan kalle mer amerikansk. Kjennetegnes med å være ganske lettrekkelig. Aromatisk, ofte med mye citrus, spesielt hvis det er fra USA. Vi tar og stekker hodet ned i. Som jeg sa, aromatisk, her er masse citrus. Går mot appelsin, litt sånn karamellisert grapefruit. Grapefruit. Men her er også litt hint av urter, en fin maltprofil. Dette er en 4,5, så den får du tak i vanlige butikker. Og hvis du ikke får tak i den i vanlige butikker, så spør du etter butikksjefen, så spør du hvorfor i faen, får ikke jeg tak i det her? Er det noe annet godt øl? Hvorfor er det bare pils i hyllene dine? Og her er jo masse citrus i begynnelsen. Og da går egentlig, altså det er citrus hele turen gjennom her. Som jeg ser, er mye appelsin. Kanskje litt sånn limeskal. Urter, litt grann gress. Det er godt balansert med en fin maltprofil. Det er overraskende fyldig til å være butikkstyrke. Som sagt, finn han der butikksjefen og spør hvorfor du ikke får tak i det her i hans butikk da. For det her er en helt klart 5 av 6. Det er ordentlig godt laget. Det er deilig ute. Det er nå 25 grader. Pluss, nødvendigvis, er i Oslo. Og det her er perfekt for sånne ting. Da håndbryggeriet har sletet litt med er karboneringen. De har hatt et par batcher de har karbonert veldig høyt. Så det som heter at det har skjedd, det er at du har gjort sånn. Og så har du da malet taket med ølet. Nå ser det ut som de har stabilisert seg. Jeg har ikke hørt om at det har skjedd på et år, cirka. Så de har gjort grep, og det her er skikkelig godt. Jeg kan trygt anbefale det her også. Det var alt for denne episoden av Høgskolen TV. Takk for at du så på. Husk, vi finnes på internett. Sjekk ut høgskolen.com, Facebook, Twitter, iTunes, YouTube. Vi er der, søk oss opp. Husk at livet er alt for kort for å drekke dårlig øl. Snakk med butikksjefen din. Be han om å skjerpe seg. Drekk forsvarlig. Drekk godt. Og med et høyt flott skum. Litt behind the scenes. Noen av dere lurer kanskje på hva som står bak meg. Det er rett og slett en gjærstart til bryggingen jeg skal gjøre i morgen. Så det er en Belgian Wit Yeast som er i kolben. Jeg skal brygge en Imperial Dunkelwit. Det er ganske mye motsigende setninger der. Men jeg gleder meg som en liten unge til å få prøve det ut.